Dawa på norsk. Mirakel fra Koranen. Embryo beskrevet før mikroskop. Mirakelet med embryonal utvikling er nevnt i Koranen i så små detaljer, hvorav mye var ukjent for forskere før bare nylig. Den nevner de første stadiene i livet etter unnfangelsen, den andre fasen av livet etter unnfangelsen, og vitner fra forskere om disse vitenskapelige fakta fra Koranen. I den hellige Koranen snakker Gud om stadiene i menneskets embryonale utvikling. Vi skapte mennesket fra et utdrag av leire. Så gjorde vi ham som en dråpe på et bosettingssted, fastgjort. Så gjorde vi dråpen til en alaka, igle, suspendert ting og blodpropp. Så gjorde vi alakan til en mudgaha, tigget stoff. Koranen kapittel 23, vers 12-14. Embryologi. Studien av hvordan det menneskelige embryoet utvikler seg i mors liv, kunne ikke utvikle seg vesentlig uten bruk av mikroskop. Mikroskop ble ikke oppfunnet før på 1600-tallet, og ble ikke brukt i dette studieretningen før på 1700-tallet. Dr. Keith Moore, professor i anatomi og styreleder for instituttet, det medisinske fakultet ved University of Toronto, skrev en artikkel med titlen Highlights of Human Embryology in the Quran and the Hadith i 1982. Dr. Keith Moore i det påpekte han at da han studerte visse uttalelser i Koranen om dette emnet, ble jeg overrasket over den vitenskapelige nøyaktigheten til disse uttalelsene som ble gitt på 700-tallet etter Kristus. Koranen kapittel 39, vers 6, uttaler at Gud skapte oss i mors mødre i trinn. Dr. Moore kommenterer, erkjennelsen av at embryoet utvikler seg i trinn i livmoren, og det ble ikke diskutert eller illustrert før på 1500-tallet. Iscenesettelse av menneskelige embryoer ble ikke foreslått før på 1940-tallet, og stadiene som brukes i dag ble ikke vedtatt over hele verden før for noen år siden. Videre sier han, ideen om at utviklingen skyldes en genetisk plan som inneholdt i zygotens kromosomer, ble ikke oppdaget før på slutten av 1800-tallet. Zygoten er det første stadiet i en ny organismes liv. Befruktningen er således starten på dette livet. Verset fra Koranen, kapittel 80, vers 18, innebærer tydelig at nutfein, det vil si den innledende dråpen med væske, inneholder planen eller blodkopien for fremtidens egenskaper og funksjoner hos det utviklende mennesket. Koranen, kapittel 23, vers 12-16, indikerer at det er etterslep eller gap mellom to av de tidlige vekststadiene. Hvordan kan det sammenlignes med moderne vitenskapelig kunnskap? Bemerkelsesverdig, Dr. Moore sier det er godt etablert at det er etterslep eller forsinkelse i utviklingen av embryo under implantasjonen. Avtalen mellom etterslepet eller gapet i utviklingen som er nevnt i Koranen og den langsomme endringshastigheten som skjer i løpet av andre og tredje uke er fantastisk. Disse detaljene om menneskelig utvikling ble ikke beskrevet før for omtrent 40, 50 eller 60 år siden. Til slutt avslutter Dr. Moore med å si at avtalen han har funnet i koranuttalelsene kan bidra til å lukke gapet mellom vitenskap og religion som har eksistert i så mange år. Det var litt info om hva Dr. Moore har sagt om det han fant i Koranen. Men bokstavelig talt så har det arabiske ordet alaka 3 betydninger. 1 igle, 2 suspendert ting og 3 blodpropp. Når vi sammenligner en igle med et embryo i alaka-stadiet, finner vi likhet mellom de to som vi kan se i figur 1. Også embryoet på dette stadiet får næring fra blodet til moren, som iglen, som livnærer seg på andres blod. Den andre betydningen av ordet alaka er suspendert ting. Dette er hva vi kan se i figur 2 og 3. Suspensjonen av embryoet under alaka-stadiet, i mors liv. Den tredje betydningen av ordet alaka er blodpropp. Vi opplever at det ytre utseendet til embryoet og dets sekker under alaka-stadiet ligner på som en blodpropp. Dette skyldes tilstedeværelsen av relativt store mengder blod som er til stede i embryoet i dette stadiet. Se figur 4. Også i dette stadiet sirkulerer ikke blodet i embryoet før slutten av den tredje uken. Dermed er embryoet på dette stadiet som en blodpropp. Så de 3 betydningene av ordet alaka tilsvarer nøyaktig beskrivelsene av embryoet på alaka-stadiet. Det neste trinnet som er nevnt i verset er mudgaha-stadiet. Det arabiske ordet mudgaha betyr tigget stoff.
Hvis man skulle ta et stykke tyggis og tygge det i munnen for å sammenligne det med et embryo på Mudghah-stadiet, ville vi konkludere med at embryoet på Mudghah-stadiet får utseende til et tygget stoff. Dette er på grunn av somittene på baksiden av embryoet som ligner litt på tannmerker i et tygget stoff. Se figur 5 og 6. Hvordan kunne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha visst alt dette for 1400 år siden? Da forskere bare nylig har oppdaget dette ved bruk av avansert utstyr og kraftige mikroskop som ikke fantes på den tiden. Ham og Leeuwenhoek var de første forskerne som observerte menneskelige sædceller, spermatozoa, ved bruk av et forbedret mikroskop i 1677, mer enn 1000 år etter Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De trodde feilaktig at sædcellen inneholdt et miniatyrformet menneske som vokste når det ble avsatt i kjønnsorganene. Litt om hva Dr. Moore fant ut av på sin reise. Professor Keith Moore er en av verdens mest fremtredende forskere innen feltene anatomi og embryologi, og er forfatteren av boka med tittelen The Developing Human, som er oversatt til 8 språk. Denne boken er et vitenskapelig oppslagsverk og ble valgt av en spesiell komité i USA som den beste boken forfatter av en person. Dr. Keith Moore er professor emeritus for anatomi og cellebiologi ved University of Toronto, Toronto, Canada. Der var han første amanuensis for grunnleggende vitenskaper ved det medisinske fagkultet og var i 8 år styreleder for Institutt for anatomi. I 1984 mottok han den mest utmerkede prisen som ble overrakt på feltet anatomi i Canada, JCB Grant Award fra Canadian Association of Anatomists. Han har ledet mange internasjonale foreninger, for eksempel den kanadiske og amerikanske foreningen for anatomister og Council of the Union of Biologic Science. I 1981, under den 7. medisinske konferansen i Dammam, Saudi-Arabia, sa professor Moore: «Det har vært en stor glede for meg å hjelpe til med å avklare uttalelser i Koranen om menneskelig utvikling. Det er klart for meg at disse uttalelsene må ha kommet til Muhammad sallallahu alaihi wasallam fra Gud. Fordi nesten all den kunnskapen ble ikke oppdaget før mange hundre år senere. Dette viser meg at Muhammad sallallahu alaihi wasallam må ha vært en budbringer av Gud.» Følgelig ble professor Moore spurt følgende spørsmål: «Betyr dette at du tror at Koranen er Guds ord?» Han svarte: «Jeg har ingen problemer med å godta dette.» Under en konferanse uttalte professor Moore: «Fordi iscenesettelsen av menneskelige embryoer er sammensatt på grunn av den kontinuerlige endringsprosessen under utviklingen, foreslås det at et nytt klassifiseringssystem kan utvikles ved å bruke begrepene nevnt i Koranen og Sunna, hva Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, gjorde eller godkjente. Det foreslåtte systemet er enkelt, omfattende og samsvarer med dagens embryologiske kunnskaper. De intensive studiene av Koran og Ahadith, pålitelig overført og rapportert fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams ledsagere om hva han sa, gjorde eller godkjente av de siste 4 årene, har avslørt et system for klassifisering av menneskelige embryoer som er fantastisk siden det ble registrert i 7. århundre etter Kristus. Selv om Aristoteles, grunnleggeren av vitenskapen om embryologi, innså at kyllingembryoer utvikler seg i stadier fra sine studier av hønseegg i det 4. århundre før Kristus, ga han ingen detaljer om disse stadiene. Så langt det er kjent fra historien til embryologi, var det lite kjent om iscenesettelse og klassifisering av menneskelige embryoer fram til det 7. århundre. Av denne grunn kan beskrivelsene av det menneskelige embryo i Koranen ikke være basert på vitenskapelig kunnskap på det 7. århundre. Den eneste rimelige konklusjonen er: disse beskrivelsene ble avslørt for profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fra Gud. Han kunne ikke visst slike detaljer fordi han var en analfabet mann, uten absolutt ingen vitenskapelig opplæring. Bevisene ovenfor viser at Koranen må være fra Gud, som den hevder. Koranen sier at du og ethvert menneske bør vurdere denne boken med omhu. Hadde det kommet fra andre enn Gud, ville du ha funnet mye avvik i det. Koran kapittel 4, vers 82.
Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Å Allah, la din fred komme over Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie. Slik du har brakt fred til Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Ja Allah, velsign Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie slik du har velsignet Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.